Ja, i dag så har vi installert en DropRax XL på Volkswagen Transporter T6, nyeste modellen. Racket, det er jo da låsbart. Trykker inn knappene, så trekker det ut. Der stopper det, kommer ikke ned. Sveiva her bruker vi jo for å kontrollere det opp og ned. Vipper den enkelt ut her, og så sveiver vi oss ned. Da kommer lasten ned til behagelig høyde. Veldig greit. Sånn, fester jeg den. Det er praktisk. Her i dag da, så har vi jo, siden dette er en transporter, hvor det er litt langt mellom festepunktene, så har vi jo disse ekstra lange sammenkoblingene her, og der nede og der oppe. De er på 144 cm, så da monterer man i det forreste og i punkt nummer 3. Disse får du kjøpt i nettbutikken vår sammen med DropRax XL. Videre så har vi disse trekantede øyeboltene våre, som er veldig populære til alt fra materialer til kanon og sofa og så videre. Lastestropper har vi også. Alt dette finner du i nettbutikken. Når racket skal opp igjen, så er det jo som vanlig bare å løsne. Kom hit, skal jeg vise deg et lite triks. Løsne sveiva. Mest elegante måten å løsne sveiva på, det er jo å ta tak i håndtaket her. Tommelen under, og så dytte den ned og vri den der. Da er vi egentlig klare. Så er det bare å sveive opp da. Hvis jeg slutter å sveive, så står jeg ikke helt stille. Uansett hvor mye last du har på. Har du tung last, kan du utvide sveiva slik. Flippe den rundt her hvis du for eksempel har lastet veldig bredt. Det har vi ikke i dag, så da er det egentlig bare å sveive på toppen. Og en ting som er veldig viktig, når du kommer helt til topps, så slutter den sveiva et eller annet sted. Og da er det klin umulig å dytte inn. Da er det veldig viktig at vi følger det som står på klistremerket her. Nemlig at vi sveiver en runde baklengs, som jeg gjorde nå, før vi fester den i dokken. Da løsner vi litt på kreftene i systemet, og så er det veldig enkelt å dytte den inn på dokken. Der var den i lås på begge sider. Da er det bare å kjøre.